Schon, sie liegt noch. Wie? Sie liegt auch noch. Noch alle Farben mit dem Blomsterbuch. Nein, kann du erzählen so um ihren, ihren Plan, einen von denen? Und dann ja. Kann du schreiben, mut dir. Nein, Veronika, komm denn. Hallo? Ja? Okay. Legebronika ble brukt mot hoste og utmattelse. Nei, men jeg har og vokser den her? Vi har jo sett den. Vi har den på Holmen. Er den på Holmen? Mot diaré. Og så har vi faktisk revebjellet her. Mot diaré skriver Maja det nå? Ja. Nå er noe så flott. Hva er det, ja? Hallo. Ok. Og revebjellet mot hjerteproblemer, og den giftig. Yes. Akkurat. Sånn, da er vi ferdig med, ja. Den er ikke sånn. Den er giftig mot hjertet. Nå er vi faktisk ferdige. Nå er det sant? Nå er vi ferdige. Det var godt. Nå har det vært flinke. Ja, da må du takke farmor, da. Hva er det? Si tusen takk, farmor, for at du har gitt oss alle disse sykdommene. Jeg har skrevet alt bare med den blyanten som er knukket. Så nydelig, Maja. Det var veldig gøy. Dette må dere jo vise til alle vennene deres, da. Jeg skal ha med på skolen og vise. Nettopp, ta med på skolen, og du, Oskar. I naturfag så er det veldig lurt å ta det med. Du skal ha en naturfagstøkket på skolen. Hva er det du gjør nå, da? Si takk til farmor for at hun har gjort dette. Takk, farmor. Ok, takk, farmor. Vær så god.